Skåne da, og så blir den da her fra denne siden i stedet for fra dronningen som det var tidligere. Så det er den eneste som står igjen av det rent fysiske. Ellers er jo bryggene på plass, utryggene på plass, både her og ute i anlegget. Så skal vi få noen søppelkonteiner, og de skal stå her, bortover langs her. Så har vi de to kranene våre. Den store der, den er for tiden litt ut av drift, så der får vi en liten reparasjon på. Midt i fjorårssesongen så fikk vi den mastekranen på plass og stå der borte, den lille sorte. Det også var veldig etterspurt etter de som har de minste regattabåtene. Det har fått den mastekranen på plass, det har spart oss for veldig mye tid med begynnelsen av sesongen når båtene skal ut, disse knarrene og J70-ene og sånt når de skal rigne på. Og tilsvarende på slutten av sesongen. Og så er det gule kranen der borte som er sånn delvis selvbetjent hvis man tar krankurs. Den dieseltanken som står der, som har stått der i noen år, den skal bort. Her ser vi for øvrig dimensjonen på de kablene som er lagt ut, noen voksne greier. Det skal jo forsyne hele anlegget dette. Så. Fire sånne kabler ligger det totalt ute i anlegget. Så den nye nedgangen, den er vi rimelig fornøyd med. Den har jo nådd dobbelt bredd av det den hadde tidligere. I tillegg til den nedgangen så kommer det et inngangsportal her, som er ca. 2,5 x 2,5, relativt kvadratisk, som skal stå utenpå foran her, og hvor porten da blir ved inngangen til den portalen. Her er den gamle langgangen fra hovedanlegget. Vi skal strippe den for litt av sånn KNS-merker og litt sånne ting. Og så skal vi tilby den for salg for en landbåtforening som har den for en billig penge. Så her kan to traller møtes uten at det blir kø. Så har vi fått en regattabrygge her. Første elementet som vi står på nå, det skal få varmekabler. Og det skal også regattabryggen ha. Og så har vi da også fått utriggere på regattaplattformen, sånn at vi har litt mer system på disse båtene våre. At ikke de bare ligger slengt utenpå hverandre. Tanken er at vi kanskje på sikt også kan forlenge. Det var også litt av poenget med å ha regattabrygget så samme type som hovedbryggene. At vi på sikt kanskje kan forlenge denne med ett eller to elementer til. Kanskje vi skal ha det som servicebrygge på innsiden, hvor folk kan leie seg plass til service og mekking på båtene sine. Det fryser fort her. Det er veldig mye ferskvann i dette inne i bukten her. Og nå er det allerede 7-8 cm is. Da er det bra å ha bobleanlegg. Vi har fått opp redningsstolper med jevne mellomrom, pluss stiger. Folk kan komme seg lett opp av vannet hvis man skal dette uti. Bøyer og brannslukningsapparat. Folk er veldig nysgjerrig på det nye anlegget vårt. Og ute og se på plassene sine, de har fått tildelt. Det er ganske morsomt. Får masse god feedback. Oppi her står det en kompressor som suger 3500 watt, 3,5 kilowatt. Så ser du luften igjen her, og så er det hull tvers gjennom hele bryggen. Og så kommer den opp her. Kommer slangen opp der. Og en sånn kompressor forsyner da luft til 50-60 båter. Her styrer jeg da også kompressorene til bobleanlegget. Så jeg kan slå dem av og på uavhengig av hverandre. Jeg kan sette på en og en brygge. For det som ofte skjer er at det er her inne det fryser. På bygdesiden. Her er da disse nye strømstolpene våre. Alle har nå tilgang til 16 ampere med strøm. Det du gjør da, det er at man må lage en profil på nettet hos BEAS, som er et dansk selskap som har levert disse. Du lager din egen profil, fyller på med en saldo, får utgitt en kode, stapper inn kontakten din, slår inn koden og velger nummeret på strømuttaket du skal ha. Så starter strømmen. Og da betaler du etter forbruk. Tidligere hadde vi en i-brygg ut på dronningen, den er jo nå borte.
Så dette her kaller vi nå for ivrigen. Foreløpig har vi ikke lov å bruke mer av vannspeilet enn at denne her kun består av disse to elementene. Men det er også noe vi en gang i fremtiden har lyst til å gjøre, da, forlenge denne. Det som er så fint med de her bryggene, det er at dette her er at alt ligger skjult. Strøm og vannledninger ligger nå nede. Dette er strømkabel som går ut til bryggene bak meg. Her ligger vannledningen. Her foran har vi etablert 14 plasser som er 5,5 meter brei med 12 meter lang utrigger. Så de største båtene skal nå ligge her. Flere årsaker egentlig. Det ene er jo at den broen ligger litt utsatt til. Sånn at med store båter liggende der når det er litt sjø, så rusker og drar de noe fryktelig i anlegget. Og så er det for deres egen del mye enklere å legge til her, for det er mye mer i le. Så de har gangbare utrigger på begge sider. Og selv da er det sånn at annenhver utrigger er gangbar, og annenhver er bare en sånn tynn fortøyningsbom. Så hver av disse pirene ender jo da i en T, eller en hammer som vi kaller det. Og det da skal ligge båter ut på alle steder, så de er også fullbukket. Det er gjerne da båter fra ja, over 50 fot i hvert fall. Så da har de en egen longsideplass på 20 meter. Med rimelig voksne fortøyningsbulletter.